Ja, følg kompasset her. Den veien. Ja. Tror jeg hører en kråke. Likte å leke i skogen og teste ut grensene. Og jeg kunne være i skogen i opptil sånn, kanskje 20 minutter om gangen. Og bare levde og kjente på følelsene. Og Vanilla, lala, sinis, solo, shampoo, stay, back streets, back, all right. Må vi opp her, Valo? Det var jo bare oppover bakker her.